Kom an, det skiter fake hele veien fast. Spørsmålet mitt er, kommer de til å rush? Sånn som alle alltid gjør. Du er ikke faen meg seriøs. Oh my... I went for free. Han er litt vanskelig, for han vet hvordan han piker. Jeg hjelper deg, bro. Jeg har det. Det er tre. Han piker venstre siden. Nei. Han piker høyre. Han piker venstre. Oh! Der er Karler. Sverre, Sverre, hjelp meg. Å, så finisher han. Jeg whiffet, sorry. Han gikk for finisher. Ace? Nei, ace. Ace, come on. Nei, ikke beat det der igjen, bro. Jeg traff han. Will do. Ah, the non-predictable play. No!